Godt nyttår 2019, finito. Og 2020 håper jeg det blir det raskeste året for alle der ute. Det så koselig med alle de tilbakemeldingene vi har fått, og folk har lyst til å følge med på reisen vår neste år. Det setter vi sykt stor pris på. Bak det der med at vi skal bli verdens beste triatleter og vinne hele Ironman og leve drømmen og hele den gangen der, det ligger faktisk et viktigere formål. Og det å bevare naturen vi alle er avhengig av. Og for at vi skal få til det her, så trenger vi din støtte. Og det eneste vi trenger at du gjør, det at du går inn på YouTube-kanalen vår og subscriber, eller på godt norsk som heter abonner på siden vår. Så hvis du gjør det, kan det bidra til at selv YouTube blir bidragsgivende til det prosjektet her. Og jeg og Karoline skal vi sørge for at det blir god underholdning, god TV, så at du ikke går lei av oss. Yeah! Takk! Du ser hvor mye jeg smiler nå, og vet du hvorfor? For i dag det New Bike Day! Kom, skal vi gå og se på den nye raceren. Nå det to uker siden skal jeg få testet den her på sør-afrikanske veier. Det kommer til å gå fort, så du må bare prøve å henge deg på hjul, det Tommy Boy. Her sykkelen. Det den vi skal sykle på i 2020. Den heter BMC Time Machine Disc 01. Og for de som spesielt interesserte, så skal jeg gå gjennom på hva den sykkelen laget av. Vi kan begynne med gruppesettet. Da har vi valgt å gå for Estram Red-gruppe. 12-delt gruppe bak. 48-35. Det vil si at av det letteste giret så får du enda lettere. Og av det tyngste giret så får du enda tyngre. Og det gir på en måte en veldig god range og kombinasjon. En annen ting som helt rått med den sykkelen de hydrauliske bremsene. Disk, som gir en helt magisk opplevelse når du bremser, selv om man ikke trenger å bremse i triathlon. Men det veldig, en helt annen opplevelse. Når det gjelder hjulsett, så har vi valgt å gå for SIP. Og i konkurranse så skal vi kjøre med 808 foran og Sub-9 bak. Det jo selvfølgelig spesielt for når man skal sykle fort og flatt terreng. Og hvis det skal bli litt mer kupert og brattere, så selvfølgelig velger man jo lettere et hjulsett og ja, litt mer tilpasset. Når det gjelder setevalg har jeg valgt å gå for ISM. Når det gjelder wattpedaler så har jeg valgt å gå for Garmin sine pedaler. Det noe jeg har syklet på i flere år. Og jeg synes det veldig lett, de veldig lettvint å ta på sykkelen, sette på en annen sykkel. De lette, og en annen ting som veldig viktig at jeg får konsistente data. Man får jo forskjellige data hvor wattmåleren sitter. Så hvis du sykler på en wattkrang, så får du noen andre data enn det du får på wattpedalene. Så det å liksom alltid forholde seg til en type data, synes jeg fungerer veldig mye bedre for min del. Så det sånn sykkelen vår kommer til å se ut neste år. Men den i seg selv gjør jo ikke det jobben i 2020, så nå må vi gå inn, planlegge treningsplanen, og vi vet at det skal et godt stykke arbeid til for at den sykkelen skal ta oss første mål i 2020. Nå har jeg endelig fått litt ro og fred å jobbe. Karoline på samling med landslaget Alpint, så nå har jeg fått litt tid til å sette meg ned og planlegge året 2020. Jeg føler at innimellom, når jeg setter meg et mål og jobber 100% og fokuserer 100% i noe, så mister jeg på en måte evnen til å kunne ta riktige valg og rasjonelle valg underveis. Så da har jeg valgt å ha en trener som hjelpe meg underveis og kunne veilede meg for å ta riktig valg. Han heter Mikael. Han har en podcast som heter That Triathlon Show. Ganske anerkjent i verden. Og grunnen til at jeg valgte Mikael og vi jobbet sammen er fordi at jeg har alltid hatt en sånn vitenskapelig tilnærming til når det gjelder trening.
Og jeg føler at Mikael også i samme gata som meg, tenker veldig logisk på ting, har veldig vitenskapelig tilnærming til trening, og da føler jeg at det har fungert veldig bra så langt. Og sammen skal vi planlegge på hvordan 2020 kommer til å se ut. Vi setter opp en plan, litt mer overordnet på hvordan hele året kommer til å se ut, og så tenker vi litt mer nøye når det nærmer seg konkurranser, når det nærmer seg diverse perioder, så endrer vi planer og tilpasser vi til på hvordan ting kommer til å se ut. Så nå skal jeg snakke med han, og så skal jeg ta en prat med Caroline, som på samling, for å se hvordan det går med henne, og så vi egentlig begynner å nærme oss til avreise til Sør-Afrika. God dagen. Hallå, ja. Hvordan blir det 2020, Mikael? Det blir lite motsvarende som det vi har kjørt 2019. 3-4 makrocykler, eftersom det 3-4 huvudtävlingar som du kommer att ha ungefär på under 2020. I november eller december så börjar vi med grundträning och börjar bygga upp volymen mycket på så här moderat intensitet, så tempoträningar och sånt där, och sweet spot och så vidare. Närmar sig första tävlingen, så då kommer vi lägga in ett block med korta, hårda intervaller och så där. Och sen trappar vi ner volym med håller lite intensitet före tävlingen. Sen är det ett tag till nästa tävling då, så då bygger vi upp en ny liknande cykel, börjar med lite grundträning och sen blir det mer intensitet när vi kommer närmare tävlingen. Nu har vi byggt upp, medan ni fortfarande har jobbat, har vi byggt upp det i en 23-24 timmar i veckan ungefär. Men nu när ni inte jobbar längre, vi kommer inte att höja volymen så jättemycket, men vi kommer att försöka hålla att det blir, nästan alla veckor blir 24-26 timmar. Extra tiden så går mer till vila, äta, sova, återhämta sig mellan träningspass och få ut mer av den tiden som ni tränar. Pratas vi senare? Ja, vi pratas senare. Hej då. Hej då. Har du bra? Ja, det veldig bra. Det masse kule folk og god stemning og ikke så veldig kaldt. Stått opp tidlig og dratt til, kjørt fra Lien til Østerrike til Toblach i Italia. Det renn i morgen i Lien, World Cup. Jobben min jo å stå på start, klarere folk på løpet, og så være der hvis noe skjer med noen av utøverne under renn eller trening. Så nå skal vi tilbake til Lien. Jeg har litt barmarkstrening, og så litt fysiotid. Og så blir det litt kvelden, for i morgen det storslag om renn. Har du løpt med? Har du løpt med?